Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia, og i dag så er det mat på mandag. Jeg står her i pysjen, for jeg skal til å lage meg en frokost. Siden jeg er alene hjemme, så blir det litt vanskelig å filme den her på den naturlige måten. Så derfor så må jeg bruke tripoden, så blir det litt annerledes video enn normalt, men jeg håper ikke det gjør noe. Jeg har tenkt til å lage meg en frokostomelett, frokosteggerøre-type ting, og tenkte at perfekt å vise til dere. Jeg følger ikke noe oppskrift eller noe sånt nå, men jeg bare tenkte det at hvis dere er lei vanlig, kjedelig frokost, sånn som brød eller frokostblanding eller havregrøt eller hva det nå måtte være dere spiser til frokost, så er kanskje dette en lite tips til hva dere kan spise ellers. Det du trenger for å lage denne oppskriften er 1 teskje smør, 3 egg, 1 dash med melk. Her kan du egentlig velge hvor mye eller hvor lite selv. Pepper og chilikrydder, en liten neve med grønnkål, en halv neve ost, en halv veldig liten løk, 2 skiver med spekeskinke som jeg bare har strimlet, og 4 cherrytomater til å ha ved siden av. Oppi samme egga skal vi ha melk og krydre. Og så pisker vi det sammen. Vi starter med å varme opp stekepanna. Det gjør jeg på middels varme cirka, sånn at ting ikke skal brenne seg. Og da bare har vi i smøret, og så lar vi det smelte før vi går videre. Smøret er smeltet, og da heller jeg opp i eggeblandinga. Hvis man skal lage eggerøre, så hadde man jo begynt å røre med en gang, men jeg har lyst til å lage en omelett i dag, så nå skal jeg bare la det stivne litt. Det er derfor jeg har på ganske svak varme, sånn at det ikke brenner seg. Og så når det har stivnet litt, så skal vi ha på fylle. Nå som man har begynt å stivne litt, så skal jeg ha opp i fylle mitt. Da begynner jeg bare med litt løk. Du kan selvfølgelig ha hva som helst av fyll. Jeg bare tok og sjekket hva jeg hadde i kjøleskapet og tok det jeg hadde lyst på. Kål. Og så ost. Og så skal jeg la det stivne litt til. Jeg tenkte jeg skulle prøve å gjøre noe som jeg har sett folk gjøre på TV og sånn, og det er å på en måte brette den ene halvdelen over. Men så flink er ikke jeg, så jeg vet ikke om dette her går. Så eventuelt så får dere unnskyldes utseende på omeletten min, men jeg tenkte jeg skulle prøve å bruke 2. Pluss at dette var ikke lett når kamera står der. Skal vi se. Aha, og så bare bretter vi den over sånn. Ja, ja. Det gikk jo noenlunde da. Og så gir jeg den et par minutter til. Jeg tar og så legger spekeskinka over også. Jeg glemte å ta den inni, men det gjør ingenting. Så da bare legger vi den på toppen her. Jeg innser jo nå at jeg egentlig ikke helt vet hvordan han skal se ut når han er ferdig. Men det går. Men det jeg lurte på var om jeg skulle få snudd den sånn at jeg kan sprøsteke spekeskinka litt også. Bear with me. Jeg deler omeletten i 2, for jeg kommer ikke til å orke å spise hele den til frokost, så jeg tar andre halvdelen til lunsj. Der er frokosten min klar, så nå er det bare å nyte. Tusen takk for at dere så på. Trykk liker hvis dere liker denne videoen her. Kommenter gjerne noen forslag til videoer dere har lyst til å se i Mat på mandag. Vil dere ha flere tips til frokoster? Er det lunsjer, snacks, middager, desserter? Hva det nå måtte være. Hjelp oss og kom med forslag. Takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!